Jeg fra en liten by I Norge som heter Kragerø, langs kysten. Jeg har nå vært I Mexico I 2 år, kom ned I januar 2009. Og ja, her jeg fortsatt og har tenkt å bli litt til. Noen av de stedene I Mexico City som jeg liker best Colonia Roma. Og det fordi her det et fantastisk utvalg av ting du kan se. Det mange forskjellige museer, kunstmuseer. Det en fantastisk flott arkitektur. Det en av de bydelene I Mexico som ikke overøst med masse turisme fortsatt. Og det liker jeg. Altså, det en av de perlene som skjult I Mexico, og som noe du må oppleve. En ting I forhold til museene, byggene, det du kan se. Men en annen ting også folkelivet, den følelsen du får av å gå rundt. Litt sånn som på Frogner I Oslo, hvor du har gamle bygårder, du har restauranter, hvor du setter deg ned på fortauskanten, kan nyte et glass vin, ta deg en kopp kaffe, spise deilig mat, se på folkelivet som går rundt deg. Det synes jeg helt fantastisk. Og så har vi mer. Det en park her I La Roma, I kolonien her, som heter Rio de Janeiro, som en kjempefin park. Det liksom, la oss si at det sentrum for denne kolonien. De har et bygg der som de sier heksebygget, eller Casa de las Brujas, som et fantastisk syn. Jeg kjenner det mer som bygget Rio de Janeiro. I tillegg på I denne parken så kan du finne masse markeder som økologiske, alt fra artesania, mat, det du måtte lete etter. Og så rundt denne parken så har du disse berømte museene. I tillegg her I Colonia Roma så det ekstremt mange småbutikker som du kan finne bortgjemt I gatene. Helst under de flotteste byggene så finner du da vintagebutikker hvor du kan finne alt mulig. I forhold til klær, ting å ha I huset. Du finner bokbutikker. Du finner I tillegg de som selger alt av småstæsj som du virkelig ikke har bruk for, men som bare ekstremt interessant å få med seg. Det finner du hele veien rundt Alvaro Obregón, ned I smågatene, så finner du disse butikkene, kjempefine butikker. I tillegg så har du, som jeg nevnte tidligere, disse flotte restaurantene hvor du kan gå og spise. Og meksikanerne lager maten på en helt spesiell måte. Det internasjonal mat, men hele tiden så putter de inn sine ingredienser for at det skal være meksikansk til syvende og sist. Du får med salsaen, du får med det lille ekstra som gjør at maten får sitt særpreg av Mexico, som gjør det absolutt verdt et besøk. Så det egentlig bare å gå og leite I smågatene, og så kan du da finne disse deilige restaurantene, sette deg ned en halvtime, nyte livet, smake på god mat, og så ta turen videre der hvor du måtte ønske. Noe som veldig interessant her I Mexico, det en helt annen tradisjon for å bli invitert hjem I husene til meksikanerne. Når du først kommer hjem I disse husene, så det en enorm gjestfrihet. De ønsker å vise bilder av hele familien siden 1800-tallet, fortelle om sine tradisjoner. Vise maten de spiser. Og så blir du alltid bydd på et eller annet. Det å bli invitert hjem I et hus her I Mexico fantastisk. Fordi til syvende og sist så handler det om hvordan folk lever. Og måten å leve på her I Mexico, hvordan de nyter livet, helt annerledes enn hjemme I Norge. Så får du muligheten til å dra inn I et hus på besøk, så må du nødt til å gjøre det. Du kommer til å få en opplevelse. Jeg har vært der spesielt på dagen til de døde, og det en fantastisk by å reise til 1. og 2. november. Da har de alt av altere oppe I forbindelse med denne helligdagen.
inne på området eller parken deres, hvor du ser da skjeletter, blomster, mat som de setter frem for de som døde. Skal jeg si, burde i hvert fall dra dit. Jeg elsker Mexico for mange forskjellige grunner, men for å gjøre det kort oppsummert, så det folkene med sin gjestfrihet, det maten, det alle stedene du kan se, det mangfoldet. Du kan gjøre alt her i Mexico. Få en ekstrem matglede vel kanskje noe av det viktigste og med folkene. Men du kan ikke stå på ski. Men jeg anbefaler at du kommer og opplever det som jeg har fått oppleve.